Hola amigos. Ja, det er en fin mandag i Merida. Nå kommer det å være rundt 30 grader i dag, og det er jo ikke så gale. Ikke det at idealtemperaturen min er som 32-33 grader, men 30 grader langt på høsten, det er helt ok. Vi har tatt en tur til en balse, det Proserpina. Det ligger rett bakom horisonten. La meg se på det nå. Ja, her sitter vi da med Sharengita og Lago Pinar. Skal spise botifarra nå. Mens vi gjør det, så får dere se dagens kaffeblogg. For den var jo akkurat som en videoblogg den også. Bare først å se hvordan den ser ut. Skikkelig god mat altså. Det er bare helt utrolig.